Fortsatt via sporene Nikos, Frigga 1, Langlands Gnisten. Gjennom den siste svingen så har vi tre Askeladden fortsatt i føringen. Og til Salvador er i ryggen Nikos, Frigga er utvendig via sporene nummer 1, Langlands Gnisten, deretter nummer 6, Affel Kuling. Ut mot oppløpet kommer Tengsereid først med nummer 3, Askeladden har bak seg nummer 8, Il Salvador. Tre Askeladden tidlig på oppløpet, og til Salvador forsøker lengre bak, gjør også nummer 9, Kose Frigga. Tre Askeladden fortsatt der fremme, han holder koken strålende til mål i dag. Nummer 3, Askeladden, og levner ikke konkurrentene den eneste mulighet. Tengsereid avslutter med 3, Askeladden vinner foran 9, Kose Frigga, og til Salvador. Nå 7, 10.